Sprekk under mindre stein. Folk bruker stadig mer tid inne. Aina derimot har funnet en ideell måte å komme seg ut i naturen på, nemlig gjennom geocaching. Det er en skattejakt der man bruker koordinater på GPS til å finne bortgjemte bokser. Ifølge forskerne har en slik type aktivitet i naturen en stor helsemessig effekt. Ikke minst psykisk så viser jo studier fra Sverige at effekten rent psykisk av å være i aktivitet er dobbelt så stor hvis du er ute i natur som hvis du er innendørs. Trening og aktivitet er bra både innendørs og utendørs. Men man får helt klart fordeler om man er ute i naturen. Gjennom treningssentrene så har man øket repertoar av øvelser. Minuset med det er jo at du får fattigere impulsrikdom. Det er jo også en viktig dimensjon ved siden av den rent fysiske treningen, at man får noe mentalt igjen, både av stressing, men også stillhet og opplevelse av naturens storhet. Bevegelse på ujevnt underlag styrker motorikken vår og gir oss varierte og naturlige bevegelser for kroppen. Selv om mange er klar over dette, kan de trenge en motivasjonsfaktor for å komme seg ut. Da kan geocaching være tingen. Aktiviteten passer både for barn og voksne, og gir muligheten til å finne skatter i forskjellige størrelser og med ulike plasseringer. Jeg fant det. Se, her fant du en grei boks. Boksene inneholder ulike skatter, og tar man med seg en, så må man legge en ny i boksen. Og legge tre bitene over igjen, sånn som de var. Sånn at du nesten ikke ser den. Og selv om skatten er fin, er opplevelsen den største gevinsten. Å gå på turer og oppleve plasser som du kanskje ikke har gått før.